For dere som følger med litt i timen, så vet dere det at verden er i total endring. Og dette gjelder jo både media, og dette har jeg vært førende i, å skape dette TV i sosiale medier. Altså jeg har jo vært med på å presse fram direktesendinger i sosiale medier. Mine samarbeidspartnere Facebook, YouTube, LinkedIn og Twitch. Her har jeg sparret i mange år med de teamene som jobber da med kvalitetssikring av disse sosiale medieplattformene. Og de har adoptert hele interaksjons- og kommunikasjonsbasen med en, og CoolStv Pavio. Så de har jeg i ryggen. Og jeg håper å få representanter fra disse 4 plattformene til min TV-festival. For vi skal knuse disse ukulturene koblet til disse mainstream medieaktørene og politikerne i Norge som driver og skaper fiendebilder mot sosiale medier. Og så skal vi fortelle sannheten om hvor aktivt det jobbes med å skape denne kjærlighetsbasen, denne demokratibasen i sosiale medier. For det er det som skjer. Og det er jo det jeg er førende i, denne digitale transformasjonen, dette enkeltindividet som demokratiet er skapt for, som praktiserer demokratisk interaksjon og kommunikasjon, det er ansvarlig dialog. Det er jo jeg som knuser disse narsissistjævlene som egler seg inn på statsministernivå, og som infiserer kongehus, og som tar kontroll over land. Så sosiale medier er vår samarbeidspartner, som kvalitetssikrer demokrati, og sikrer altså deg mot ondskap. Og som gir deg mulighet til å ha verdighet og kjærlighet i livet ditt, og ha full kontroll på media globalt i forhold til å markedsføre din region, din virksomhet, ikke sant? Og dette er jo jeg da kvalitetssikreren, Norgescoachen, World Support Ukraine. Jeg har jo jobbet målrettet med dette i mer enn 10 år. Mye mer enn 10 år. Jeg har jo jobbet med denne problematikken i hele mitt engasjement, hele livet mitt. Og som musiker, ikke minst, inn mot disse mediestrukturene. Så jeg eier denne posisjonen globalt til å frigjøre talent og skape denne verden basert på talentforsterkende interaksjon og kommunikasjon. Pavio makes you Pavio. Kjærlighet. Som er bare for sosialintelligente mennesker. Som løser alle problemer. Ja. Men poenget mitt er det at dette selger. Altså hele poenget med alt den driver med er jo at vi skal tjene penger. Det er jo da vi skaper denne verdigheten og denne frihetsbasen. Det er jo når vi er fristilt økonomisk, og vi ikke er avhengig av dette NAV som jeg skapte, for det funket i det originale. Men poenget er det at vi skal ikke være avhengig av en stat eller disse byråkratene og narsissist-ukulturene koblet til statlig nivå. Vi skal ikke være avhengig av disse. Vi skal eie vår økonomiske frihet og mulighet til å følge vår drøm og vårt talent. Og det er mitt TV-produkt som skal jobbe regionalt og individuelt, og som er så absurd kostnadseffektivt, det billigste og beste digitale produktet ever, altså gjør den jobben. Og jeg er i posisjon allerede globalt med mitt TV-produkt, og det er det som skal lande og vises fram selvfølgelig i min TV-festival, er jo effekten av produktet mitt. Og det er jo det som knuser disse ukulturene, og som sagt, jeg er jo allerede i posisjon, jeg har jo fått med meg røkla. Alt av broadcast-produsenter over hele verden, alt av næringsaktører, masse tunge næringsaktører i ryggen som kjøper mitt TV-produkt. Og det er bare et tidsspørsmål før noen kommer og tilbyr å kjøpe konseptet mitt. Jeg skal ikke selge konseptet mitt, jeg skal selge 49%. Og den prisen for disse 49% for CoolStv, WePavio som mediekonsept og TV-festivalen og sosial medieplattform og hele konseptet mitt med kamerasystemer og tekniske løsninger og alt, den prisen går stadig opp. Ja. Men hvis du virkelig er interessert i å tjene penger og være med på å utvikle dette TV-produktet globalt som jeg har skapt, som kan bli verdt mer enn olja, så tar du kontakt med Sivert på 98 41 14 99 umiddelbart. For vi møringer, vi kan dette med butikk.